Da er det nest siste forelesning. Og det er da nyttekostnadsanalyser. Og det skal vi dekke med at dere leser læreboka, hele det avsnittet som er nyttekostnadsanalyser. Så har jeg lagt ut forelesning 13 som lecture notes. Det har et helt ferskt eksempel på en nyttekostnadsanalyse for et samband som er det som er først i køen av store fergesamband, som heter Rogfast. Og når det er lagt ut, og det er på 13-14 sider, så leser dere det og er kjent med hvordan en gjør i praksis en nyttekostnadsanalyse med helt oppdaterte forutsetninger, akkurat for hvordan sånne veiprosjekter går gjennom nyttekostnadsanalyser per i dag. Så da henter jeg ut en fersk en, som står i lecture notes nummer 13. Så har jeg hentet ut bare en liten oversikt over et annet eksempel på lyntog. Høyhastighetsutredningen som kom for 2 år siden. Så da skal vi bare gjennomgå noen av de viktigste forutsetningene bak den analysen og hovedkonklusjonene i det å gjøre nytte-kostnadsanalyse for høyhastighetstog. Og helt til slutt så skal vi gå gjennom en eksamensoppgave som er nytte-kostnadsanalyse for et kollektivtiltak, buss i et byområde. Og all den litteraturen dere skal kunne nå, det er den som er lagt ut. Så de tingene jeg bruker i denne og neste forelesning, de blir da lagt ut i dag, de 13 sidene på Rogfast, pluss en liten artikkel om lyntog. Og så skal vi hente opp det som også ble lagt ut i dag, eksamensoppgaven fra 2010. Så vi gjennomgår som et praktisk eksempel på nytte-kostnadsanalyse for utbedring av et kollektivtiltak i et byområde. Og sånn at alle òg vet det etter forelesningen i dag, så har jeg også lagt ut en eksamensoppgave som er en besvarelse fra eksamen i 2009. Hvor jeg har tatt kopi av en oppgave. Da kan dere sette dere ned den uka som kommer, trene på eksamensoppgave 2009, og da ligger det ved et eksempel på en sånn besvarelse som fikk A. Da har dere et eksempel. Så da organiserer jeg tiden sånn at jeg nå fortsetter nyttekost, følger litt av det som er viktigst i læreboka, så går jeg inn på det praktiske regneeksempelet, så går jeg litt inn på høyhastighetstog, lyntog, hvor jeg til slutt tar den oppgaven. Blir sannsynligvis ikke ferdig med alt det i dag, og da fortsetter jeg neste gang. Og så er resten av tiden neste gang satt av til en gjennomgang av pensum. Ja. Så det er den tiden vi har igjen. Og så kommer jeg til å rette oppgavene deres på lørdag. Jeg håper jeg skal kose meg, mener jeg. På lørdag, ikke sant? Og da legger jeg ut de karakterene med en gang jeg er ferdig. Jeg regner med at jeg klarer å rette alle på lørdag.
Og da legger de ut over helgen, sant? Sånn at dere vet. Da er det ikke helt sikkert at det får... Det får vi se på, få tid til å gjennomgå den ordentlig. Og hvis vi ikke får tid til å gjennomgå den ordentlig, så kan det være at det tar en av de gode innleverte oppgavene som en sladde og bare legger ut. Det ser vi. Og håper at ikke den som da blir lagt ut lunsjer meg etterpå. Det tar sjansen på, for da skal jeg velge en god. Ok? Da har vi planen for resten av semesteret. Og så var eksamen den andre, var det? Femte var det. Det var det andre som var den andre. Eksamen er den femte. Og da er dere også nå, etter den oppgaven dere har løst hjemme, så er dere fortrolig med om lag sånn som eksamen blir senere ut. Først en ren oppgave, og så en annen del som er en mer sentral generell drøfting av et viktig eller to punkter i pensum. Da har vi gjennomgått disse fire punktene her, så da suser vi glatt videre. Da er det sånn at NTP de lager den typen konsekvensanalyser, og alle store prosjekter går gjennom nå en slags, det som er omtalt som en KVU, konsekvensutredning. Den inneholder alle aspekter av et vei- eller infrastrukturprosjekt, og de to sentrale delene, det er nytte-kostnadsanalysen og finansieringsanalysen. Det er to forskjellige analyser. Nytte-kost måler hvor godt prosjektet er. Finansieringsanalysen, det er hvordan du klarer å finansiere prosjektet. Hvert eneste prosjekt som må ha bompenger, eller som er større enn 750 millioner, skal gjennom det som heter en KS1. Nå oppdaterer jeg litt i forhold til det som står i læreboka. Nå heter det NTP. Det er det generelle planapparatet på prioritering av veiprosjekter, infrastrukturprosjekter, som er en 10-årsplan. Da er det et 10-årsperspektiv, NTP. Den rulleres hvert fjerde år. Og så er det konsekvens KS1, kvalitetssikrings. Så konsekvensutredningen, det gjøres av etatene. KVU, konsekvensutredning. I en konsekvensutredning så også nytte- og kostnadsanalysene. Alle prosjektene som er omtalt til nå, med bompenger eller som er store, skal gjennom en kvalitetssikring. Kvalitetssikringen, det gjøres av et eksternt fagmiljø, som går gjennom nytte-kostnadsanalysen. Den går gjennom da hoveddimensjonen i nytte-kostnadsanalysen. Da starter nytte-kost med en problemdefinisjon, behovsanalysen. Det er å beskrive grundig bakgrunnen for behovet for prosjektet. Nummer to, da går en grundig inn på alle alternativer, alternativanalysen. Alle alternativene som er relevante, på søk etter det beste alternativet. Og da er det i nytte-kostnadsanalysen viktig at alle relevante alternativer er med, sånn at du ikke mister det som kan være det mest lønnsomme.
Så i en god nyttekostanalyse så har du vært igjennom en grundig behovsanalyse, en grundig analyse av alle relevante alternativer. Så starter kvantifiseringsprosessen, og da er du ute etter alle effekter som skal være med i analysen. Og i denne her tabellen her, så står det en opplisting over hvilke kvantifiserbare faktorer som er med i nytte-kostnadsanalysen. Da skal alltid investeringskostnadene være med. Og sånn som det prosjektet vi skal gå inn på, Rogfast, har en investeringsramme på størrelsesorden 12 milliarder. Det ble oppjustert fra 2009 til nye tall nå i 2013, så ga nesten en fordobling av kostnadene. Det er dyrt å bygge vei i Norge. Så Rogfast fikk en dobling i kostnadene. Så det er investeringene. Det er den første som blir kvantifisert. Og det er nummer to er vedlikehold. Og det klassiske i den nye trenden er stadig dyrere vedlikehold på den typen bruer og tunneler. Og i den analysen vi skal gjennom, så er det lagt inn både driftskostnader og rehabiliteringskostnader. For erfaringene med bruer, med tunneler nå, det er at etter 20 år så må de oftest igjennom en ganske dyr rehabilitering. Og Rogfast er da anslått i den analysen vi ser på, til å være størrelsesorden 2 millioner i vedlikehold rehabilitering per år, per kilometer. Og når det er 5 kilometer, eller 50 kilometer, 5 kilometer. Så kommer vi i den analysen opp i vedlikeholdskostnadene, som skal være med som, og det er både vedlikehold og rehabilitering, som årskostnader, og de oppgraderes jevnt og trutt på tunneler og bruer. Så skal vi ha med kjøretøykostnadene, som betyr at vi må lage en grundig analyse på hva det koster å kjøre fra tyngdepunktet der hvor trafikken starter, til tyngdepunktet der hvor trafikken ender. Og Rogfast, der starter du Stavanger-Haugesund på 85% av trafikken, og så er det Stavanger-Bergen på de neste 15. Det er om lag da kostnadene. Og da legger du inn kjøretøykostnadene i analysen. Og i denne analysen så ligger det inne ca. 2,50 kr per kilometer på lette. Og ca. 6,50 per kilometer på tunge. Det er tall som en finner i håndboka til Vegdirektoratet, og de er beskrevet også i det notatet som dere skal være fortrolige med. Og da er det sånn at du får litt økte kjøretøykostnader ved å kjøre gjennom en tunnel. Da skal du ned en bakke, og Rogfast har relativt stor stigning. Det er mer enn 7% over en betydelig avstand. Da bruker du også mer drivstoff, så da er det litt dyrere. Det legger den også lett inn i analysen. Så det er kjøretøykostnadene. Tidskostnaden, der er det egne omstendelige analyser. Den siste fra 2010,
som gir da timekostnadene på en vanlig lett bil. Og i gjennomsnitt så anslås den i den analysen vi går inn i å være ca. 167 kroner timen for et lett kjøretøy. Og ca. 600 kroner timen for et tungt kjøretøy. Sånn. Og da bruker vi gjennomsnittlige tidskostnader. Så skapes det ny trafikk fordi at du da ved å bygge en bru eller tunnel så reduserer du de generaliserte kostnadene. Du fjerner en fergestrekning. Og du reduserer reiseventetid. I dette tilfellet, dette er en typisk oppgave til avslutningen også, så opererer de med at spart reisetid på ferge, 27 minutter. Spart ventetid, 8 minutter. Så vekter en alltid ventetiden i sånne analyser til det dobbelte. Så ventetiden med 8 minutter vektes tilsvarende 16 minutter. Så der var det 27 pluss 16, 43, minus den tid du bruker å kjøre gjennom. Da var du i dette konseptet her oppe i 41 minutter spart reisetid. Stavanger. Haugesund, Stavanger, Bergen, med at du fjerner en ferge. Og da vekter du ventetiden dobbelt. Det er et av den klassiske normen, fordi at det oppfattes som mer ubehagelig å vente. Nytten av nyskapt trafikk, det er den ekstra trafikken som kommer med. Den skal vi gå gjennom hvordan den beregnes. Det er verdien av nygenerert trafikk. Derved er tidskostnadene og nytten av nyskapt trafikk, det er det som omtales som trafikantnytte. Da multipliserer du tidskostnadene med spart tid, og så finner du nyttegevinsten av det å fjerne en ferge. Driftskostnadene er da eller fergekostnader, driftskostnader er da det du sparer ved å legge ned en ferge. I noen sammenhenger så kan du få økt aksellast. Det er ikke aktuelt i det eksempelet vi ser på. I noen sammenhenger så kan du få endret ulykkesfrekvens, som også skal være med. Og i noen sammenhenger kan du få en støy. Alle disse her komponentene her blir kvantifisert, prissatt og inngår i nyttekostnadene. Det er da å rankere prosjekter etter nytte, kostnader, og da beregner du nettonytten, som er nytten minus kostnader av investeringer i et nytt prosjekt. Dette er en investeringsanalyse i samferdselssektoren, tilsvarende det vi har i privatsektoren på private investeringer. Så står det på høyre siden, ikke prissatte fysiske størrelser. Det er da forurensing, CO2 og andre lokale forurensinger. Det er det nå blitt praksis å kvantifisere. I nyttekostnadsanalysen så kan kvantifiseres CO2-regnskapet med verdi på utslipp av CO2. Og også lokale miljøvirkninger
som har helseeffekter, er det nå blitt mer vanlig å sette kvantitative tall på. Legg merke til at alle kvantifiseringer er forankret i velferdsteori. Da er dere inne i begrepet betalingsvillighet. Og det er betalingsvillighet for brukerne, målt i nytte. Og dere har vært igjennom konsumentteorien, kan da nyttefunksjon. Har vært igjennom litt velferdsteori, kan konsumentoverskudd. Og alle nytteeffekter måles da i forhold til brukernes betalingsvillighet for å spare tid. Og da er det en skyggepris på CO2 og en skyggepris på de ulike miljøkonsekvensene som ulykker og støy, som er verdsatt eller verdsatt i forhold til den typen samfunnsøkonomiske nytte-kostnadsanalyser av miljø, ulykker og støy. Så her går vi langt i å kvantifisere. Og går vi til den lengste høyre, så har vi en del ikke-kvantifiserbare faktorer. Det kan ha med trygghet å gjøre. Da beskrives den, og da er det brukt et antall stjerner. Når det er betydelig økning, så får han mange prikker, og ingen prikker hvis det ikke er noen stor endring. Og da er det vibrasjoner, ikke sant, for store biler. Barriere, landskapstilpasning, naturvern, friluftsliv, kulturminne, fleksibilitet, landbruksforhold og regionale virkninger. Alle dette er aspekter som er med i beskrivelsen, men de er ikke kvantifiserte i luttekostnadsrammen. Men de beskrives. Og til slutt, så skal også alltid fordelingsvirkninger være med. Hvem taper og hvem vinner? Syklistene taper. De mister ferga på sykkelen og får ikke lov å sykle gjennom tunnelen. Og så gjør vi også i alle sånne analyser følsomhetsanalyser. Vi endrer på de mest følsomme parametrene. Og så ser vi hva analysen tåler for å vippe eventuelt fra å være lønnsom til å bli ikke lønnsom i samfunnsøkonomisk forstand. Så dette er på en måte kartet på alle faktorene som da er med i det eksempelet på Rogfast som dere leser. Så går vi til den neste. Og da er det sånn at nytte-kostnadsanalysen er også som et kontosystem. Da skal en alltid holde orden på de ulike aktørene som blir berørt. Staten er en aktør. De har da betaling fra bomselskapet. Så kan de få salg av stein. Så er det de som har da anlegg og driftsutgiftene, hvis dette er et rent statlig prosjekt, og nesten annerledes. I denne oversikten her, så står da ikke en viktig del av det som er med i en moderne nytte-kostnadsanalyse. Da skal du ha med også alle skattevirkningene fra staten. Hvor mye må staten bidra med på finansiering? Hvor mye skatteinntekter vil komme inn som følge av at du kjører mer bil? Hvilke endringer av skattene finner sted hvis du legger ned en ferge som går med subsidier, så du må subsidiere? Så i
staten sitt regnskap, så inngår som investor investeringene og drift, og noe av det du har inntekter, bomselskap og salg, og så skal det alltid være med et statsfinansielt bidrag. Inntekter, skatt og utgifter. Så kan dere lære med en gang at når det er staten sin finansielle balansekonto, hvis staten da har en finansieringsforpliktelse som gjør at du må hente inn mer skatter for å finansiere et veiprosjekt enn det du får inn i bompenger, da har du et statlig finansieringsbehov. Sett at det er 10 milliarder. Da skal dere fra nå av vite at det den samfunnsøkonomiske kostnaden av 10 milliarder er 20% av de samlede kostnadene. Det heter cost of funds. For staten henter fra den ene og gir til den andre. Det er en ren omfordeling. Og da er cost of funds, det er skattekostnad, og det er den effektivitetstapet som vi har ved å skattefinansiere veier og tog og eventuelt flyplasser. Så i den samfunnsøkonomiske analysen på finansiering, så er det 20% som er den realøkonomiske kostnaden. Fordi at inn og ut, det er en ren omfordeling. Legg merke til at den samfunnsøkonomiske analysen er et realøkonomisk regnskap. Og det må skilles klart fra finansieringsanalysen, som er penger inn og penger ut. Sånt? Så skatteregnskapet, cost of funds, er i alle nytte kostnadsanalyser nå en viktig del av analysene, fordi at du står overfor alternativet: hvor mye skal du bompengefinansiere? Og jo mindre du bompengefinansierer, jo høyere blir cost of funds, for da er det et stort underskudd. Og da må du hente inn i den samfunnsøkonomiske analysen cost of funds, skattekostnaden, som er 20%, som blir realøkonomisk kostnad i den samfunnsøkonomiske analysen. Så jo mindre du bompengefinansierer, jo høyere blir skattekostnaden for staten, men jo bedre blir nytteeffekten for brukerne. For da slipper brukerne å betale høye bompengesatser. Derved er det en vanvittig viktig trade-off mellom det å bompengefinansiere og det å skattefinansiere. Og en samfunnsøkonom, transportøkonom, han vet da at dersom kostnadene for trafikantene med å bompengefinansiere er høyere enn cost of funds, så taler det for lavere bompengesatser. Og i veldig mange av de analysene, inklusive denne dere leser, så er da tilbøyeligheten i den samfunnsøkonomiske alternativkostanalysen at den samfunnsøkonomiske lønnsomheten er nå i mange prosjekter høyere ved lavere bompengesatser. Hva kommer det av? Det kommer av at setter du av opp bomsatsen,
så tapet for brukerne større enn gevinsten for staten. Det skal dere kunne. Fikk dere med det? Det står å lese i eksempel Rogfast. Fordi at dette er høyaktuelt akkurat nå. Det er berørt i den artikkelen dere får. Så merk dere det temaet. Du har en trade-off mellom tapet trafikantene får med økte takster, gevinsten fra staten med lavere skattefinansiering, og skattefinansieringen er alltid i et ressursperspektiv 20% av skattedekningen. Det er lov å spørre. Skjønte dere dette? De 20%, det er beregnet av et ekspertutvalg i 1998 som er leder. Det var de fremste forskerne i verden. Det ekspertutvalget mobiliserte alle som kunne krype og gå i Norge, også worldwide, på det å beregne hva koster det å hente inn skatter i form av effektivitetstap. Hver gang du henter inn en krone i skatt, om du gjør det med inntektsskatt, om du gjør det med arbeidsgiveravgift, om du gjør det med moms, om du gjør det med formuesskatt, så lager det et effektivitetstap i økonomien. Gjør du det ved inntektsskatt, så er effektivitetstapet redusert arbeidsinnsats. Da får du mindre igjen for å jobbe. Da er det en lang erfaring med analyser. Hva er effektivitetstapet ved det å skattlegge i en økonomi som har høye skatter fra før? Så hver gang når du da henter inn en ekstra skattekrone, så påfører du samfunnsøkonomien en kostnad i form av et effektivitetstap. Det ble satt av det ekspertutvalget som er ledet i 1998, og det ligger fast i alle sånne analyser per i dag. Så det ligger der, og det er min skyld. Sånn? Og det brukes i alle analyser med referanse Hervik-utvalget av 1998. Sånn? Cost of funds. Det dere skjønner klarere, for det kjenner dere på kroppen, det er tapet for brukerne med å betale bompenger. Ja. Da har du et tap med at du må betale mer. Og så har du et tap med at fordi noen som betaler mer, velger ikke å kjøre. Da har du samlet sett et nyttetap for brukerne. Det estimeres i alle nyttekostnadsanalyser som et alternativ uten bompengefinansiering. Ja. Og da vurderes det om prosjektet er mest lønnsomt med eller uten bompengefinansiering, og så vurderes det ulike nivåer på bompengesatsen. Ok? Denne gir et eksamen. Så våkn opp. Sant? Våkn opp. Så det er staten, ikke sant? Og i den nye regnemodellen så er den statsfinansielle delen blitt en mye viktigere bit. Og da er statsfinansielt, det er da i nyttekostnadsanalysen 20% av den samlet
statsfinansielle belastning. Det skal med i nyttekostanalysen. Så skal fergeselskapet inn. De er en part. Med driftskostnader og inntekter. Bomselskapet er en part. De skal inn og organisere innkreving. Bilistene, de har da nyttegevinstene. Det er da trafikantnytten. Kollektivreisene er aktuelle i noen sammenhenger. Gående og syklende er en gruppe. Øybeboere kan en gruppe. Bybeboere en. Og så kommer av og til turisten. Da er det et kontosystem med inntekter og kostnader fra alle gruppene. I nyttekostnadsanalysen så holder vi orden på de. Inntekter, kostnader, inn, ut. Og som alle andre kontosystemer, så er det et samspill mellom aktørene. Det som er inntekter fra en gruppe, aktør, kan det være kostnader fra en annen. Betaling fra bomselskapet er da en kostnad fra bomselskapet som er betaling til Vegvesenet. Så derved er det et form for dobbelt bokholderi mellom de ulike aktørene, så da gir oss til slutt de nettoelementene som skal være med i analysen. Og som jeg sa i denne tabellen her, så mangler det som er det nye perspektivet, nemlig det statsfinansielle, som skal være med fra staten. Det er ikke inne i denne tabellen som står her. Men dere har det nå. Da tusler vi videre. Dette er hovedfiguren på nyttekostanalysen. Den skal dere bruke hver gang. Det er på en måte hver gang når dere får en nyttekostanalyse, så tegner dere den. Da har dere trafikken, X, på den ene aksen. Så har dere generaliserte kostnader på den andre aksen. Så begynner vi med trafikken X0. Det er da i dette tilfellet med Rogfast, så er X0 3500 ÅDT. ÅDT er trafikken per døgn. Så X0 er trafikken før veiutløsning i basisåret 2011. På den vertikale aksen har du generaliserte kostnader. Hva består generaliserte kostnader av? De består av punkt 1, og de bygges opp trinn for trinn. Da begynner du med samla kjørekostnader. Hva koster det å kjøre fra Stavanger til Haugesund for en lettbil med 2,50 kr per mil? Da har du etablert trinn 1. Så legger du til hva er fergebillett. Så har du trinn 2. Så regner du den tiden det går med til å kjøre, den tiden det går med å reise ferge, den tiden det går med å vente og kjøre til Haugesund på andre siden. Så har du samla reisetid. Stavanger, Haugesund. Så ganger du de antallet minuttene med tidskostnadene. Så legger du det til de to andre komponentene. Ikke sant?
Da begynte vi med kjørekostnad. Hva koster det å kjøre med bil? Gjennomsnittlig avstand. 2,50 per kilometer, og så tar du kilometerne. Så hadde du out of pocket, hva koster det på ferga? Og da er det gjennomsnittspris. Og det er gjennomsnittspris da full billett og rabatt og gjennomsnittspris. Så legger du til tidskostnadene, samler reisetid, ganger value of time. Og til slutt, den fjerde komponenten som er med, heter ulempeskostnadene. Den er anslått til 20 kroner per person i en lettbil og 60 i en tungbil. Det er da estimert som ulempene du har ved å måtte planlegge reisetiden i form av en ferge, kontra det å kunne reise uten ulempen og planlegge etter fergeavgang. Altså når du har fri bane, kan kjøre helt fritt, så har du en fordel når du har en tunnel, for du slipper å planlegge det at du skal rekke en ferge. Du slipper å planlegge om du skal reise på dag eller natt, for tunnelen er åpen til alle døgnets tider, hvert eneste sekund på døgnet, og da er det estimert noen ulempeskostnader som kom fra et prosjekt blant annet vi hadde ved høyskolen, som avsluttet i 1998, og som ble lagt inn som en norm i kjørekostnadsomboka på det som er ulempene ved å måtte planlegge etter fergetid kontra det å kunne kjøre fritt. Når du da har summert for gjennomsnittsbilen kjørekostnader, hva du betaler i kroner og øre, tidskostnadene og ulempeskostnadene, så vekter du tunge og lette kjøretøyer. 85% er lette, 15% er tunge. Så vekter du de som kjører Stavanger og Haugesund, som er 85%, Stavanger og Bergen er 15%. Så har du regnet gjennomsnittlig generalisert kostnad, bestående av fire elementer og gjentagning. Kostnader ved å kjøre. Out of pocket med å reise på ferger. Tidskostnadene på det å reise. Tid gange value of time. Og legg merke til at ventetiden teller dobbelt. Pluss ulempeskostnaden, som er 20 kroner per person. Per bil. Bilen har i snitt 1,8 passasjerer. Per bil er det da 36 kroner på lett, 60 på tung. Da vekter du deg frem til et gjennomsnitt. Gjennomsnittsbilens generaliserte kostnader. Da finner du G, C0. Og da vet du at trafikken er 3500 ÅDT. Så har du X0. Da har du punktet B. Ser du det? Da har du det første punktet på etterspørselskurven. Det er punktet B. I alle nyttekostnadsanalyser, uansett hvilken sektor dere får, så starter dere alltid med å tegne punktet B. Da må dere vite hvordan dere kommer frem til generalisert kostnad i utgangspunktet GC0. Og trafikken i utgangspunktet er gitt av de som er på fergene, X0. Da har vi åpen åpningspunktet B. Så fortsetter vi etter personen.